andre verdenskrig, også kalt den store fedrelandskrigen, og den ble utkjempet mellom 1939 og 1945. Det er den største og mest kostbare krigen i menneskehetens historie, og 60 millioner mennesker døde, og blant dem var det mange sivile. Og hvordan kunne statslederne tillate en så stor og grusom krig? Ville verden noen gang bli den samme? I mars 1939, etter at tyske tropper hadde gått inn i Sudetenland, marsjerte de videre inn i Tsjekkoslovakia. Tyskland brøt dermed avtalen som de hadde inngått med Storbritannia og Frankrike i München, altså kalt München-avtalen. Og statsministerne Chamberlain og Daladier skjønte nå at de var blitt lurt, og de lovte å beskytte Polen hvis Tyskland gikk til invasjon. I august 1939 fikk de vite noe som sendte sjokkbølger, altså gjennom hele Europa. Hitler og Stalin, de hadde inngått en ikke-angrepspakt. Tyskland og Sovjetunionen hadde i hemmelighet bestemt at de skulle dele Polen mellom seg. Sovjetunionen skulle få lov til å erobre Finland og ta tilbake de baltiske statene i Østersjøen, som hadde brutt ut av Sovjetunionen. I tillegg skulle de få et område i Romania. Den 1. september 1939 så krysset tyske soldater den polske grensa, og da begynte en ny type krigføring. Tyskerne de brukte stridsvogner med støtt av fly, og det var jager- og bombefly i disse angrepene. Og den måten å føre krig på, den fikk navnet blitzkrig, altså lynkrig på norsk. Bakkestyrkene de skulle omringe fiendtlige avdelinger i såkalte knipetangsmanøver, slik at man kunne unngå de langvarige skyttegravskrigene. 3. september erklærte Storbritannia, Frankrike, Australia og New Zealand krig mot Tyskland. Britiske og franske soldater de ble nå sendt til den tyske grensen mot Belgia og Frankrike. Og 2. verdenskrig den var nå i gang. Den polske hæren den forsvarte seg tappert, men den tyske bombingen av flyplasser og forsyningslinjer den var effektiv, og 17. september så invaderte Stalins Røde Armé Polen fra øst. Og de møtte ikke like stor motstand som de tyske styrkene. I den sovjetiske delen av Polen ble mange polakker sendt til gulagleirene i Sibir. Og sovjetrusserne de drepte de fleste polske offiserene og la de i massegraver. Shortly before 6 a.m. on Friday, September the 1st, 1939, German forces crossed the border into Poland after a huge aerial and land bombardment. The force and speed of the invasion shook the world and gave the dictionaries a new and terrifying word, Blitzkrieg. In a matter of hours, the German Air Force had destroyed the Polish railway system and shot its Air Force out of the skies. But far more than that. From this day on, the Second World War was inevitable. This film, shot by German cameramen, has cheering crowds of Poles giving the invasion forces a rapturous welcome. Elsewhere, a very different story. Within a month, 60,000 Poles had been killed, 200,000 wounded, and nearly 750,000 taken prisoner. The German government was taking a huge gamble. Britain was pledged by treaty to defend the Poles if they were attacked. Moves by the German Chancellor Adolf Hitler to extend his country's borders in the east through negotiation and diplomacy had failed. So he now decided to annex the area he wanted by force and take the risk that Britain and its ally France wouldn't declare war. He was wrong. Within 3 days of the Polish invasion, as Hitler was on his way to visit his troops at the front, the German embassy in London was formally notified that a state of war existed between the two countries. France followed suit a few hours later. The diplomatic niceties were over. The Second World War had begun. The Polish invasion had proved for the first time that a fast-moving armored force backed by attacks from the air could overcome the stalemate of trench warfare. Hitler was to use the tactic many more times in the coming years until his armies were faced themselves with an equally strong and well-equipped force and finally defeated.